I denne videoen øver vi på temaet skole, læring og utdanning. Du får høre spørsmål som kan komme på norskprøven, og eksempler på gode svar. Hør godt etter, og prøv å gjenta svarene høyt etterpå. Del 1. Si din mening. Synes du det er viktig å lære et annet språk? Jeg synes det er veldig viktig å lære et annet språk. Språk gir deg flere muligheter i livet, både på jobb og i sosiale situasjoner. Når man lærer et språk, lærer man også om kulturen og måten folk tenker på. For meg har det å lære norsk åpnet mange dører, og jeg føler meg mer som en del av samfunnet. Hva synes du er viktig for at en skole skal være god? Jeg tror det viktigste er at elevene føler seg trygge og motiverte. En god skole handler ikke bare om karakterer, men også om hvordan man blir behandlet. Lærerne spiller en stor rolle. Når de viser interesse og gir støtte, lærer elevene mye mer. I tillegg bør skolen ha et miljø som oppmuntrer til samarbeid og respekt mellom elever. Jeg synes også det er viktig at skolen tilbyr varierte aktiviteter, slik at elevene kan utvikle seg, både faglig og sosialt. Synes du hjemmelekser er nødvendig? Jeg synes lekser kan være nyttig, men ikke for mye. Elevene trenger tid til å hvile, være med familien og gjøre ting de liker. Hvis man får for mange lekser, blir man stresset og mister motivasjon. Jeg tror skolen bør fokusere mer på læring i timene og mindre på lekser hjemme. Hva er viktig når man velger utdanning? Jeg synes det viktigste er å velge noe man liker, og som passer ens interesser. Det er mange som velger utdanning, bare fordi de tror de må, men da blir man ofte misfornøyd senere. Man bør tenke både på hva man trives med, og hvilke muligheter man får etterpå. Er det nødvendig å ha høyt nivå i engelsk for å studere i Norge? Ja, jeg synes det er nødvendig, spesielt hvis man skal studere på universitet. Mye av pensum og mange bøker er på engelsk. Og man må kunne forstå og skrive godt. Men for de som går på yrkesfag eller videregående, er det kanskje ikke like viktig. Jeg tror det viktigste er at man kan bruke engelsk i praksis, ikke bare kunne grammatikk. Bør alle minoritetsspråklige barn få morsmålsundervisning? Ja, jeg synes det. Når barn får lære morsmålet sitt, lærer de faktisk norsk lettere også. Språkene støtter hverandre, og det hjelper barna å utvikle identiteten sin. Men det må gjøres på en måte som ikke går utover norskopplæringen. Del 2. Snakk sammen om et tema. Nå skal du øve på å snakke sammen med en annen person om skole og utdanning. På norskprøven får du snakke med en kandidat om et tema, og dere må diskutere, forklare og gi eksempler. Finn en person å øve med, en venn, en klassekamerat, eller bli med i vår Facebook-gruppe eller WhatsApp-gruppe for norskprøven B1, B2. Lenker finner du under videoen. Samtaletemaer. Snakk sammen om fordeler og ulemper med hjemmeeksamen. Bør elevene få mindre lekser og mer fritid? Hvordan kan skolen og foreldrene samarbeide bedre? Hva kan gjøre undervisningen mer interessant? Er karakterer viktig for motivasjon og læring? Hva er fordelene ved å ta en yrkesfaglig utdanning? Hvordan kan man sikre at alle får lærlingplass? Bør det være flere private skoler i Norge? Er det nødvendig med høye språkkrav for høyere utdanning? Hvordan kan skolen undervise mer i psykisk helse og livsmestring?
Del 3. Ta stilling til en påstand. Nå skal du øve på å ta stilling til en påstand. På norskprøven må du forklare hva du mener, hvorfor du mener det, og gjerne gi et eksempel. Hør på påstanden, tenk et øyeblikk, og prøv å si din egen mening høyt. Etterpå får du høre et eksempel på et godt svar. Fagbrev er like viktige som universitetsgrader. Jeg er helt enig i at fagbrev er like viktige som universitetsgrader. Samfunnet trenger folk som kan praktiske ting. Elektrikere, snekkere, mekanikere og helsearbeidere. Uten dem fungerer ikke samfunnet. Mange med fagbrev tjener faktisk bedre enn folk med universitetsutdanning, og de får jobb raskere. Jeg synes yrkesfag bør få mer respekt og støtte fra staten. Det bør være flere private skoler i Norge. Jeg er litt usikker på det. Jeg forstår at noen foreldre ønsker flere valg, men jeg tror mange private skoler kan skape større forskjeller i samfunnet. Barn fra rike familier kan få bedre kvalitet på undervisningen, fordi private skoler ofte har mer ressurser og kan betale lærerne bedre. Da blir det vanskeligere for offentlige skoler å konkurrere om de beste lærerne. Jeg mener derfor at staten heller bør bruke mer penger på å forbedre de offentlige skolene, slik at alle barn får like gode muligheter, uansett foreldrenes økonomi. Skolen bør fokusere mer på praktiske ferdigheter enn teori. Jeg er enig i at skolen bør ha mer fokus på praktiske ferdigheter. Mange elever lærer bedre når de får gjøre ting i praksis, ikke bare lese om det. Det kan være alt fra matlaging og økonomi til håndverk og samarbeid. Hvis elevene får mer praktisk erfaring, blir det lettere å forstå hvordan kunnskapen brukes i virkeligheten. Bør språktester være krav for statsborgerskap? Ja, jeg synes det er riktig at man må bestå en språktest for å få statsborgerskap. Hvis man skal bo i Norge og være en del av samfunnet, må man kunne kommunisere med folk. Språket gir muligheter, og det viser også at man har gjort en innsats for å bli integrert. Samtidig bør nivåkravet ikke være for høyt, slik at alle som prøver virkelig får en sjanse. Høye språkkrav er nødvendige for høyere utdanning. Ja, jeg mener det. For å studere på universitet må man kunne lese og skrive avanserte tekster. Uten gode språkferdigheter blir det vanskelig å forstå pensum og levere oppgaver. Men skoler bør samtidig gi ekstra støtte til dem som har norsk som andrespråk, slik at de kan lykkes på like vilkår. Skolen bør fjerne hjemmelekser. Jeg synes ikke man skal fjerne alle lekser, men det bør være mindre enn i dag. Mange elever føler seg stresset fordi de har lekser hver dag. Det er viktig å ha tid til å hvile, være med familien og ha fritid. Jeg tror man lærer mer hvis man er uthvilt og motivert, enn hvis man bare jobber hele tiden. Skolen bør gi karakterer fra barneskolen. Jeg er imot karakterer på barneskolen. Barn trenger først og fremst å lære, ikke å bli målt. Karakterer kan skape stress og konkurranse i for tidlig alder. Jeg mener lærerne heller bør gi tilbakemeldinger muntlig, så barna forstår hva de kan gjøre bedre, uten å føle press. Nettundervisning er like effektivt som vanlig undervisning. Det kommer an på personen. Noen lærer godt på nett fordi de kan jobbe i sitt eget tempo, mens andre trenger læreren fysisk i rommet. Jeg synes nettundervisning er et bra supplement, men ikke en erstatning for vanlig undervisning.
Man lærer mye av å snakke og samarbeide direkte med andre. Nå er det din tur. Velg en eller to av påstandene og si din mening høyt. Forklar hvorfor du mener det, og gi et eksempel fra ditt eget liv eller samfunnet. Du kan også skrive svaret ditt i kommentarfeltet under videoen.